Går du ut og trener på tom mage, så får du, da kan du egentlig bare glemme den treningsøkta. Du har ikke den effekten av den økta. Det er viktig å være, før du starter økta, at du har fylt på med næring og væske. At du er klar for å gjennomføre ei god treningsøkt. Det er så viktig. Ellers så kunne de like så godt ligget på sofaen og hvile istedenfor å ha den treningsøkta. Så det er så viktig å ha fulle lagre før man starter i treningsøkt for å få utbytte av den økta.